Leksjon 1. Investeringssamtalen. Har du tenkt på investeringer? Ja, men jeg er ikke sikker på å gjøre det første trekket. Hva bekymrer deg mest om å investere? Jeg frykter å miste kapital og ta dårlige valg. Denne frykten er vanlig blant nye investorer. Jeg synes også økonomisk jargong er forvirrende og ugjennomsiktig. Jargong kan skape unødvendige inngangsbarrierer. Hvor skal en forsiktig nybegynner starte? Start med klare mål og en realistisk tidshorisont. Hvordan skal jeg definere økonomiske mål? Angi kort, mellomlang og langsiktige mål med beløp. Bør jeg bygge et nødfond først? Ja, et nødfond er grunnleggende og forsvarlig. Hvor stort skal nødfondet være? Sikt på 3 til 6 måneders viktige utgifter. Etter det, hva kommer neste for å investere? Lær grunnleggende konsepter som risiko, avkastning og diversifisering. Hva gir diversifisering for porteføljen min? Diversifisering reduserer virkningen av et enkelt tap. Bør jeg investere i individuelle aksjer eller fond først? Mange nybegynnere foretrekker billige indeksfond eller ETF-er. Hvorfor anbefales indeksfond ofte? De tilbyr bred markedseksponering, lave avgifter og enkelhet. Er gebyrer virkelig så viktige? Gebyrer sammensettes over tid og kan redusere nettoavkastningen betydelig. Hvor mye risiko er akseptabelt for en ung investor? Yngre investorer tolererer ofte høyere risiko på grunn av tid til å komme seg. Betyr det at aggressiv tildeling alltid er best for ungdom? Ikke alltid. Risikotoleranse avhenger av personlighet og mål. Hvordan måler jeg min risikotoleranse objektivt? Bruk spørreskjemaer og vurder følelsesmessige reaksjoner på tap. Bør jeg konsultere en finansiell rådgiver? En rådgiver kan hjelpe, spesielt i komplekse situasjoner. Hvordan velger jeg en pålitelig rådgiver? Søk tillitsmenn som avslører konflikter og krever transparente avgifter. Hva om jeg ikke har råd til faglig rådgivning? Start med anerkjente online ressurser og roborådgivere. Roborådgivere tilbyr algoritmebaserte porteføljer og automatisk rebalansering. Tar roborådgivere lavere avgifter enn menneskelige rådgivere? De krever vanligvis lavere avgifter og krever mindre minimum. Er dollarkostnadsgjennomsnitt en gyldig strategi for nybegynnere? Ja, det reduserer timingrisikoen ved å investere regelmessig over tid. Hvor ofte skal jeg bidra med gjennomsnittlig dollarkostnad? Hva med markedstiming og forsøk på å kjøpe lavpunkter? Markedstiming er vanskelig og ofte kontraproduktivt for de fleste investorer. Skal jeg holde kontanter på sidelinjen og vente på en krasj? Å holde kontanter kan redusere avkastningen og gå glipp av langsiktige vekstmuligheter. Hvordan påvirker skatter investeringsvalg? Skatter reduserer nettoavkastningen og bør informere kontovalg. Hvilke kontoer tilbyr skattefordeler for pensjon? Pensjonskontoer som IRA eller arbeidsplassplaner gir ofte skattefordeler. Bør jeg prioritere pensjonskontoer fremfor skattepliktige kontoer?
Prioriter skattefordelaktige pensjonskontoer opp til arbeidsgivermatch. Hva er en arbeidsgiverkamp, og hvorfor er det viktig? En arbeidsgiverkamp er gratis penger som øker besparelsene umiddelbart. Er det trygge investeringsalternativer for kapitalbevaring? Høykvalitetsobligasjoner og pengemarkedsfond gir lavere risiko og stabilitet. Hvordan skiller obligasjoner seg fra aksjer i risikoprofil? Obligasjoner er gjeldsinstrumenter med prioritet i tilbakebetaling og typisk lavere volatilitet. Beskytter obligasjoner alltid mot tap? Obligasjoner kan miste verdi med stigende renter og utsteders nød. Bør jeg rebalansere porteføljen min regelmessig? Periodisk rebalansering opprettholder målrisikonivåer og håndhever disiplin. Hvor ofte anbefales rebalansering? Årlig eller terskelbasert rebalansering er vanlig praksis. Hvilken rolle spiller inflasjonen i investeringsplanleggingen? Inflasjon ødelegger kjøpekraften og bør redegjøres for i avkastning. Hvordan kan investeringer overgå inflasjonen? Aksjer og reelle eiendeler overgår historisk inflasjonen over lange horisonter. Er utbytteaksjer en god inntektskilde? Utbytteaksjer kan gi inntekt, men krever bærekraftskontroller av utbytte. Skal jeg reinvestere utbytte eller ta dem som kontanter? Reinvestering øker veksten, mens kontanter gir umiddelbar inntekt. Hva er effekten av giring på investeringsrisiko? Giring forsterker både gevinster og tap, og øker risikoen betydelig. Er marginhandel passende for nybegynnere? Marginhandel er risikabelt og generelt uegnet for uerfarne investorer. Hvordan skal jeg vurdere investeringsmuligheter og krav? Bekreft kilder, krev åpenhet og vær forsiktig med garantert avkastning. Er prangende løfter om høy avkastning vanligvis legitime? Høy, garantert avkastning er ofte tegn på svindel eller overdreven risiko. Hvor viktig er en investeringsplan før tildeling av midler? En skriftlig plan tydeliggjør mål og veileder konsekvente beslutninger. Bør emosjonelle impulser utelukkes fra å investere? Emosjonell kontroll er viktig for å unngå reaktive og kostbare trekk. Kan påvirkning på sosiale medier føre til dårlige investeringsvalg? Sosiale medier kan forsterke flokkadferd og hype rundt eiendeler. Hvordan kan jeg unngå å falle i spekulative manier? Fokuser på grunnleggende, langsiktig verdi og god diversifisering. Er alternative investeringer som kryptovalutaer egnet for alle? Alternativer kan være ustabile og bør være en liten informert tildeling. Hvor mye av en portefølje kan trygt allokeres til spekulative eiendeler? Hold spekulative tildelinger beskjedne og tilpasset risikotoleranse. Påvirker miljø, sosiale og styringskriterier avkastningen? ESG-faktorer kan påvirke risiko og langsiktig ytelse for noen investorer. Bør etiske hensyn overstyre returmålene? Etiske preferanser kan veilede tildelinger, men bør samsvare med realistiske forventninger. Hvordan sporer jeg fremgang mot mine økonomiske mål? Bruk periodiske vurderinger og målbare milepæler for å vurdere fremdriften. Hva er en akseptabel horisont for å evaluere en investeringsstrategi?
Evaluer over flerårsperioder, ikke daglig eller ukentlig markedsstøy. Kan det oppstå kontroverser fra offentlige personer som fremmer risikable investeringer? Ja, kjendispåtegninger uten avsløring kan villede investorer. Hvilke juridiske beskyttelser finnes mot falske investeringsordninger? Regulatorer håndhever regler for offentliggjøring og forfølger falske aktører, selv om håndhevelsen varierer. Bør jeg opprettholde likviditet for uventede personlige behov? Ja, å bevare likviditeten forhindrer tvangssalg i nedgangstider. Hvordan skal jeg tilpasse planen min etter hvert som livsforholdene endrer seg? Oppdater mål regelmessig når inntekt, familie eller helsesituasjoner skifter. Er investeringsklubber en god måte å lære med andre? Investeringsklubber kan tilby delt læring, men krever styring og risikobevissthet. Bør jeg føre detaljert oversikt over transaksjoner og begrunnelse? Gode poster støtter skatterapportering og fremtidig læring fra tidligere beslutninger. Hvordan påvirker avgifter og skatter sammen langsiktige resultater? Sammensatte avgifter og skatter kan redusere langsiktig formuesakkumulering betydelig. Er videreutdanning viktig for investorer? Livslang læring forbedrer beslutningskvaliteten og tilpasser strategier til skiftende markeder. Kan ydmykhet og tålmodighet forbedre investeringsresultatene? Ydmykhet og tålmodighet reduserer feil og utnytter kraften i å sammensette. Hvilket siste praktiske skritt skal jeg ta i kveld? Gjennomgå budsjettet ditt, utkast klare mål og forplikte deg til en beskjeden månedlig investeringsplan. Leksjon 2. Høflige farvel og reisestøtte. Ikke noe problem. Gi meg beskjed hvis du trenger ytterligere hjelp. Takk skal du ha, hjelpen din har vært uvurderlig. Jeg hjelper gjerne med planlegging og logistikk. Anbefalingene dine forenklet forberedelsene mine betydelig. Jeg vil være tilgjengelig for spørsmål når som helst. Denne forsikringen reduserer reiseangsten betydelig. Foretrekker du at jeg sender bekreftelser via e-post eller melding? En e-post med vedlegg vil hjelpe meg å holde oversikt. Jeg vil inkludere bestillingsnumre og kontaktinformasjon. Legg også til kart og foreslåtte ankomsttider. Jeg vil legge ved et utskribart rutekart og estimerte tidsplaner. Vil du fremheve potensielle forsinkelser og alternative planer? Jeg vil merke vanlige forsinkelser og foreslå beredskapsalternativer. Kan du gi råd om lokale skikker og høflige setninger? Jeg vil gi enkle etikettetips og nyttige setninger. Vil du foreslå nødkontakter og ambassadeinformasjon? Jeg vil liste opp lokale nødnumre og nærmeste konsulære kontorer. Bør jeg dele reiseruten min med en pålitelig kontakt? Å dele reiseruten din øker sikkerheten og tryggheten. Anbefaler du reiseforsikring for denne turen? Reiseforsikring anbefales for å dekke kanselleringer og nødsituasjoner. Vil du oppsummere viktige politiske punkter å vurdere? Jeg vil skissere dekningstyper, overskridelser og kravprosedyrer. Skal jeg pakke flere kopier av viktige dokumenter? Bær trykte kopier og digitale sikkerhetskopier i sikker lagring. Vil du minne meg på medisiner og reseptprotokoller? Jeg vil liste opp medisiner, doseringsnotater og legekontaktinformasjon.
Kan du gi råd om lokale helseforholdsregler og vaksiner? Jeg vil inkludere anbefalte vaksinasjoner og forebyggende tiltak. Tror du at jeg bør registrere meg hos ambassaden min før avreise? Ambassaderegistrering forenkler assistanse i nødsituasjoner i utlandet. Vil du utarbeide en kort valuta- og betalingsguide? Jeg vil forklare lokal valuta, tipsnormer og kortaksept. Bør jeg varsle banken min om utenlandske reiseaktiviteter? Å varsle banken din forhindrer uventede kortblokkeringer. Vil du foreslå sikre måter å bære kontanter og kort på? Bruk et skjult pengebelte og fordel kort mellom posene. Anbefaler du å bruke minibanker i banker i stedet for frittstående maskiner? Bankautomater har en tendens til å være tryggere og bedre vedlikeholdt. Vil du gi råd om lokal transport og sikkerhetstips? Jeg vil liste opp anerkjente drosjetjenester, transittkort og sikkerhetssoner. Bør jeg forhåndsbestille transport fra flyplassen til hotellet? Forhåndsbooking reduserer stress og sikrer rettidig ankomst. Vil du gi råd om høflig oppførsel når du bruker offentlig transport? Jeg vil skissere setteetikette, kunnormer og støyhensyn. Kan du anbefale apper for navigasjon og språkoversettelse? Jeg vil foreslå pålitelige offline-kart og oversettelsesverktøy for reisende. Tror du å lære noen få lokale setninger vil hjelpe samhandling? Enkle hilsener og takkesetninger fremmer velvilje og letthet. Vil du hjelpe meg med å øve uttale for nøkkelfraser? Jeg vil skrive fonetiske guider og enkle øvelsesøvelser. Bør jeg være oppmerksom på kulturelle kleskoder på visse steder? Respektfullt antrekk er viktig på religiøse og formelle steder. Vil du liste opp varer som skal pakkes for beskjedenhetskrav? Jeg vil anbefale skjerf, lange ermer og konservative bunner etter behov. Forutser du noen værrelaterte pakkejusteringer? Jeg vil inkludere sesongklær, regnutstyr og solbeskyttelsestips. Bør jeg planlegge for variable strømuttak og adaptere? Ta med universaladaptere og spenningsomformere om nødvendig. Vil du gi en sjekkliste for elektronikk og ladere? Jeg vil liste opp ladere, reservebatterier og kabelarrangører. Kan du foreslå lett bagasje for å lette mobiliteten? Lette poser reduserer belastningen og forenkler transportlogistikken. Vil du anbefale sikre låser for bagasje? Bruk TSA-godkjente låser og diskrete bagasjemerker for sikkerhet. Bør jeg oppbevare verdisaker på et hotell i stedet for å bære dem? HotellSafe reduserer risikoen for tyveri for viktige gjenstander. Tror du en bærbar safe eller låseboks er nyttig for herberger? Bærbare låsebokser gir sikkerhet når dedikerte safe ikke er tilgjengelige. Vil du ta med tips for respektfull fotografering og samtykke? Få samtykke før du fotograferer mennesker og kulturelle steder. Kan deling av sosiale medier utgjøre personvernproblemer under reisen? Forsink og legg ut samtidssteder for å beskytte personlig sikkerhet og eiendom. Bør jeg lære grunnleggende setninger for å be om tillatelse høflig? Setninger som «Kan jeg ta bildet ditt? Vær så snill?» Vis respekt og klarhet. Vil du tilby veiledning om tippetikette i forskjellige land?
Jeg vil skissere typiske tippeprosenter og lokale forventninger. Anbefaler du å bære en liten frasebok for regionen? En kompakt frasebok er et praktisk verktøy for respektfull kommunikasjon. Vil du anbefale måter å håndtere tapte dokumenter i utlandet? Rapporter til lokale myndigheter og kontakt ambassaden din umiddelbart. Skal jeg kopiere passet mitt og lagre kopien separat? Fotokopier og digitale skanninger hjelper myndigheter og hastighetsutskiftninger. Vil du foreslå enkle sikkerhetsrutiner for soloutforskning? Del planer med kontakter, unngå risikable områder og vær oppmerksom på omgivelsene. Tror du å blande seg med lokal kjole reduserer uønsket oppmerksomhet? Å blande seg inn kan redusere risikoen for å bli målrettet som turist. Vil du foreslå strategier for å forhindre lommetykling? Hold verdisaker i nærheten, minimer distraksjon og bruk sikre poser. Bør jeg være forsiktig med gatemat hvis jeg har en følsom mage? Velg travle boder med høy omsetning og kokte, varme varer. Vil du gi råd om fuktighet og solsikkerhet for varmt klima? Drikk vann regelmessig, bruk en lue og bruk solkrem med høy SPF. Anbefaler du å planlegge hvileperioder for å unngå reisetretthet? Korte lur og moderat tempo opprettholder energi og glede. Vil du minne meg på å sikkerhetskopiere bilder og viktige filer daglig? Regelmessige sikkerhetskopier forhindrer tap og bevarer minner og dokumenter. Bør jeg lære noen nødsetninger for medisinske situasjoner? Setninger som «jeg trenger en lege» og «jeg er allergisk mot» er avgjørende. Vil du hjelpe med å utarbeide et kort nødskript for lokalpersonalet? Jeg vil skrive et kortfattet skript med oversettelser for presserende behov. Anbefaler du å kjøpe et lokalt SIM-kort for tilkobling? Et lokalt SIM-kort reduserer ofte roaming-kostnadene og forbedrer påliteligheten. Vil du forklare datasikkerhet når du bruker offentlig Wi-Fi? Bruk en VPN og unngå sensitive transaksjoner på offentlige nettverk. Bør jeg bære en liten dagbag for nødvendigheter under utflukter? En lett dagbag holder nødvendigheter tilgjengelige og sikre. Vil du inkludere påminnelser om bærekraftig reisepraksis? Reduser avfall, respekter dyrelivet og støtt lokale virksomheter ansvarlig. Anbefaler du å ta deg tid til uplanlagte funn under reisen? Spontanitet kan føre til minneverdige opplevelser utover planlagte reiseruter. Vil du utarbeide en kort avsluttende sjekkliste for gjennomgang før avreise? Jeg vil lage en endelig sjekkliste som dekker dokumenter, elektronikk og nødvendigheter. Vil du også gi oppmuntring til å nyte reisen fullt ut? Reise beriker språkopplæring, kulturell forståelse og personlig vekst. Takk for omfattende støtte og mild trygghet. Jeg vil fullføre sjekklisten, sende dokumentene og ønsker deg en trygg og gledelig tur. Leksjon 3, The Crumbs Debate. Skuff, du trenger ikke mye mat. Du kan sannsynligvis leve komfortabelt på krummene som folk ville legge igjen på bordet. Denne uttalelsen høres provoserende og urovekkende ut. Å leve på smuler reiser spørsmål om verdighet og ressurser. Er kommentaren ment som en metafor eller bokstavelig forslag?
Som en metafor fremhever den knapphet og sosial ulikhet. Risikerer slik retorikk å normalisere utilstrekkelig næring? Normalisering kan desensibilisere folk til alvorlige behov. Ville beslutningstakere bruke harde data i stedet for slagord? Datadrevne tilnærminger avslører omfanget av matusikkerhet. Bør offentlig debatt fokusere på systemiske årsaker til knapphet? Å løse systemiske problemer gir bærekraftige løsninger. Kan sjokkverdi i media øke bevisstheten effektivt? Sjokk kan tiltrekke seg oppmerksomhet, men kan forenkle komplekse problemer. Ville sensasjonalisme fremmedgjøre potensielle allierte? Fremmedgjøring kan hindre koalisjonsbygging og pragmatisk endring. Er veldedig innsats tilstrekkelig for å løse vedvarende sult? Veldedighet kan gi lettelse, men løser sjelden grunnårsaker alene. Bør byer investere i mattilgangsinfrastruktur og utdanning? Infrastruktur og utdanning styrker matsikkerhet og helse. Kan felleskjøleskap og spisekammer tilby umiddelbar lettelse? Fellesskapsinitiativer kan gi verdighet og rask støtte. Er det kontroverser rundt offentlig deling av mat i urbane rom? Forskrifter og ansvarsproblemer begrenser noen ganger delingsprogrammer. Bør juridiske rammer tilpasses for å beskytte uformell bistand? Gjennomtenkte lover kan muliggjøre trygg, samfunnsledet assistanse. Påvirker kulturelle holdninger viljen til å ta imot hjelp? Stigma og stolthet kan hindre noen i å søke nødvendig hjelp. Kan respektfulle meldinger redusere skam og oppmuntre til bruk av tjenester? Medfølende kommunikasjon øker deltagelse og tillit. Vil sosiale medietrender om minimalisme komplisere oppfatninger? Trendy minimalisme kan romantisere motgang og uklare privilegier. Er det kontroversielt å likestille frivillig enkelhet med tvungen knapphet? Å likestille dem ignorerer maktdynamikk og økonomiske begrensninger. Bør influensere avklare når valg er valgfrie? Åpenhet om privilegier fremmer etisk innflytelse og ansvar. Vil utdanning om ernæring være en del av en langsiktig plan? Ernæringsopplæring støtter sunnere valg innenfor tilgjengelige midler. Er matbanker og politiske reformer komplementære strategier? Å kombinere umiddelbar hjelp med systemreformer gir sterkere resultater. Bør selskaper holdes ansvarlige for matsvinn? Bedriftsansvar kan redusere avfall og omdirigere overskudd til behov. Kan skatteinsentiver motivere donasjon av spiselig overskudd? Insentiver har oppmuntret til større bedriftsdeltagelse i donasjon. Vurderer byplanleggere tilgang til rimelige dagligvarer? Regulering og transittplanlegging påvirker mattilgjengeligheten direkte. Ville mobilmarkeder hjelpe nabolag som mangler butikker? Mobilleverandører kan bygge bro over hull og bringe ferske råvarer til lokalsamfunn. Er det en rolle for urbant landbruk i å redusere avhengigheten? Felleshager og takgårder øker lokal motstandskraft. Kan slike programmer også utdanne og styrke innbyggerne? Deltagelse bygger ferdigheter, eierskap og sosial samhørighet.
Er krummer en nyttig metafor for minimal forsyning i politiske debatter? Metaforer kan belyse problemer, men risikerer å overskygge materielle detaljer. Bør talsmenn kombinere levende språk med handlingsbare forslag? Å kombinere hastverk med klare planer mobiliserer effektiv støtte. Vil kontrovers rundt stumpe metaforer distrahere fra løsninger? Distraksjon svekker momentum, med mindre det følges av konstruktive skritt. Kan respektfull historiefortelling humanisere de som er berørt av knapphet? Personlige fortellinger fremmer empati og informert offentlig respons. Bør medier verifisere konteksten før de forsterker provoserende linjer? Ansvarlig rapportering bevarer nyanse og offentlig forståelse. Har skolene en rolle i undervisningen om matsystemer og rettferdighet? Skoler kan dyrke informerte borgere og fremtidige politiske talsmenn. Vil tverrsektorielt samarbeid være nødvendig for å takle sult? Samarbeid mellom myndigheter, frivillige organisasjoner, lokalsamfunn og bedrifter er avgjørende. Bør nødtiltak utformes for å overgå til varige programmer? Overgangsplanlegging forhindrer syklisk avhengighet og forbedrer resultatene. Kan samfunnslederrevisjoner styrke lokal ansvarlighet? Revisjoner øker åpenheten og tilpasser tjenestene til reelle behov. Er debatter om ressursallokering iboende politiske og opphetede? Ressursdebatter gjenspeiler verdier og krever inkluderende overveielse. Bør politikk evalueres for utilsiktede negative konsekvenser? Nøye evaluering avverger skade og foredler intervensjoner effektivt. Vil levd erfaring være sentral i utformingen av humanpolitikk? Sentrering av levd erfaring begrenser politikk i virkelighet og verdighet. Kan små delingshandlinger inspirere til bredere sosial endring? Delte handlinger kan katalysere empati og større kollektiv innsats. Bør offentlig diskurs balansere kritikk med konkrete alternativer? Balansert diskurs mobiliserer støtte og veileder praktisk handling. Er det etisk å bruke hyperbole når man diskuterer menneskelige behov? Etikk krever forsiktighet når ord påvirker sårbare befolkninger. Vil langsiktige løsninger kreve politisk vilje og offentlige investeringer? Politisk engasjement og finansiering er uunnværlig for systemendring. Kan seerne oppmuntres til å handle lokalt etter å ha hørt slike debatter? Lokalt engasjement multipliserer virkningen og fremmer vedvarende samfunnsomsorg. Bør innholdsskapere presentere ressurser slik at seerne kan bidra på en ansvarlig måte? Å gi kontrollerte ressurser kanaliserer oppmerksomheten til meningsfull støtte. Vil ærlig diskusjon om ubehagelige ideer forbli nødvendig? Ærlig samtale kan føre til refleksjon og motivere til reform. Tror du en metafor om smuler bør føre til konstruktiv handling? Hvis det stimulerer empati og målbare trinn, kan det være nyttig. Jeg vil lage innhold som utfordrer selvtilfredshet og fremmer praktiske, verdige svar.